Wow, det så fint, ass. Wow, den scenen her jo helt enorm. Oi, oi, oi. Jeg tror nei, det bare. Oi, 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 oi. Vis dere her. Hvordan det skjer ut av denne. Hei sann, jeg heter Yngve, og jeg en av dem som jobber med film og foto her på skolen. Og i dag har jeg lyst til å ta dere med dere ut og fortelle dere litt mer om en ny linje som heter Utefilm. På denne linjen her kommer du til å få uendelige muligheter, og vi kommer til å gi deg kjempemasse inspirasjon. Du kommer til å bli utrolig flink på filmproduksjon og friluftsliv. Da skal vi prøve å snike oss gjennom den biten her. Det er faktisk så trangt her at jeg må snu kepsen motsatt vei. Jeg får ikke snudd ansiktet litt i gang. Ai, ai. Sjekk den blokken som er her oppe. Det helt... meter opp her liksom, og det lukker seg med det. Kanskje skulle vi tatt oss en bad også? Så jeg tror dere noe ned, eller? Gjennom et år her, så vil dere få muligheten til å oppleve fantastisk natur. Vi har fiskevær, vi har fantastiske folk, og ikke minst magisk lys. I både nordlys, i mørketida, og egentlig sånn som vi ser her nå inne i grotta. Så her det masse å glede seg til. Og det her jo bare et av utrolig mange eventyr som finnes her i Lofoten. Kanskje det vågekall neste. Og det gjør at du egentlig ivrig på både å være ute og lage film og formidle noe, så finnes det jo egentlig ikke noe bedre plass å være. Så jeg håper at du har lyst til å bli med, for dette blir en opplevelse det tror jeg sjeldent jeg vil få oppleve.